Tilga dine synder, alle dine synder, ikke bare noen. Ikke bare de syndene du har på en måte bekjent. Han tilga deg alle syndene som du har begått, som du begår og som du vil begå. Han døde for dem alle. Han kommer ikke til å dø igjen for dem. Og fordi denne kjærligheten er så sterk, så skandaløs egentlig, så er det mange som forkaster den og sier at det kan ikke stemme. Men da kan vi gå til å synde så mye vi vil. Kjærligheten sier ikke at du kan gå ut og synde så mye du vil.